regjerende Norgesmester Kenneth Kafstad sitter her og svett og nervøs over å måtte bli brydd med å spille i 20 sekunder. Men la oss se hva du får til, Kenneth. Jeg har gjort det her siden jeg har redd konkurransen, hva det merker jeg. 1115 rekorden din på 6 sekunder, og da skal vi ta spille i 20 sekunder, som inspirasjon til alle juniorer som har muligheten å være med i konkurransen i år. Ok, vi prøver. Ja. Og go. Men i forhold til Kasper Våg, som vant konkurransen i Larvik her på, rett før sommeren, han var på 350, og nå Kasper allerede slått. Ja, men da vil han forsøke det. Og du vil prøve en gang til? Ok, vi gir han en sjans. Samme. Det er mulig. Samme, det ligger rotat. Fantastisk. Men helt klart, Kenneth er en utfordrer nok en gang i år. Så om ikke han vinner, så er det kanskje noen av dere som klarer å gjøre det. Tror du at du blir slått i år? Ja, jeg håper det. Det bør gå. 6. til 11. september blir det i hvert fall klart.